Vi ser at jeg er kommet over i Scientific Workplace igjen, og grunnen til at jeg er her, det er at jeg tenkte å illustrere strømlinje rundt en sylinder. Før vi kommer så langt, så la oss bare se på litt teori. I det tilfellet at R var lik 1, altså radiusen i denne sylinderen var lik 1, og senteret var lik 0, så husker vi at det her, det beskrev da et kompleks potensial som hadde i tilhørende hastighet U, som var lik den deriverte av potensialet, altså den konjugerte av det altså, og vi husker det at det, den deriverte av den funksjonen her, den er jo rett og slett lik 1 minus 1 over z i andre, så når vi konjugerer den her, da får vi 1 minus 1 over konjugerte av z i andre. Legg nu merke til noen ting her nå. Hvis absoluttverdien av z går mot uendelig, sånn som jeg skrev opp her, da vil jo det tallet her, det vil jo komme til å bli mindre og mindre og mindre og mindre. Og da konvergerer jo altså u mot 1. Det vil si 1 pluss 0 i, altså bare tallet 1, det har jo 0 som imaginærverdi. Så det innebærer jo at u1, som er hastigheten i x-retning, den konvergerer mot 1, og hastigheten i y-retning, den konvergerer mot 0. Vi husker jo det at det komplekse, denne komplekse hastigheten, den kunne skrives altså som realdelen, altså hastigheten i x-retning pluss hastigheten i y-retning ganger med i. Så det er derfor at vi får det på denne måten her. La oss nå generalisere det her litt. Hvis vi bare ganger med en konstant stor a i denne funksjonen her, ja, da vet vi at det her kommer jo til å gi oss et nytt komplekst potensial, fordi at når vi ganger en analytisk funksjon med en konstant, ja, da vet vi at vi får en ny analytisk funksjon. Og denne konstanten her, hvis vi nå lar den være bare et reelt tall, så vil vi få alle mulige slags hastighetsfelt nå som er relevant å se på. De vil egentlig bare være rettet i uendeligheten i x-retning, men det spiller ikke noen rolle, fordi at den sylinderen her, den kan vi jo rotere akkurat sånn som vi vil. Så vi får nå en ganske generell situasjon. Og hvis vi nå tar og ser på hastigheten igjen, så kommer jo hastigheten, den kommer jo til å være konjugert av den deriverte av det komplekse potensialet, som blir da konjugert av a gange det her uttrykket, og da får vi da a gange 1 minus 1 over z konjugert i andre. Og på samme måten som i sted, så kommer vi da til å få at når vi beveger oss lenger og lenger og lenger vekk fra sentrum, altså vekk fra sylinderen, så kommer hastigheten til å bli mer og mer rettet i x-retning. Og hastigheten i y-retning går mot 0, mens hastigheten i x-retningen går mot a. Nå kan vi jo gå enda mer generelt til verks. La oss nå tenke oss at vi har en radius i denne sylinderen, r lik lille a. Og så lar vi sentrumet ikke være lik origo, men z0 lik x0, som er realdelen, pluss y gange y0. Så det her er da sentrumet i denne nye sylinderen våres. Da viser det seg at det her vil nå angi det tilsvarende komplekse potensialet. Det kan dere bare ta og sjekke selv hvis dere ønsker det. Og hvis dere nå tar og deriverer denne funksjonen igjen, så er jo det ganske enkelt. Z0 er en konstant, så når vi deriverer dette uttrykket, så får vi det som vi har her. Og når vi konjugerer det, så får vi a gange 1 minus a i andre, delt på den konjugerte av z minus z0 i andre. Så igjen, når vi beveger oss lenger og lenger fra sentrumet i denne mer generelle sylinderen, så kommer hastigheten til å gå mot a, altså a pluss 0i, altså det vil si at hastigheten i x-retten går mot a, og hastigheten i y-retning den blir bare mindre og mindre, så vi får bare en hastighet i x-retning til slutt, og den vil være da a. Og tilsvarende som i det opprinnelige tilfellet, så får vi ved nå å sette z lik z0 pluss r e opp i i tetta, så får vi det uttrykket her. Vi husker det at i det tilfellet der vi hadde r lik 1, og senter i 0, så skrev vi z på formen r gange e opp i i tetta, bare rett og slett for å få beskrevet denne funksjonen
f av z som en realdel pluss i gange imaginærdelen. Og vi ønsker å få det uttrykt ved hjelp av polare koordinater på denne måten her. Og setter vi nå bare inn z lik z0 pluss r e oppi i teta inn i det uttrykket her, ja, da kommer vi frem til det uttrykket her på nøyaktig samme måte som vi gjorde i den tidligere videoen. Og vi husker det at den harmonisk konjugerte, når den konstant, ja, da har vi en strømlinje. Så la oss nå sette denne konstanten lik en liten k her, og gange nå opp med r på begge siden av denne ligningen her, og dele på sinus til teta, ja, da får jeg denne andregradsligningen, som angir nå sammenhengen mellom radiusen og sinus til vinkel. Nå skal vi bare gjøre følgende forutsetning. Vi skal forutsette at k delt på 2 sinus til teta er større enn 0. Og det er vi alltid nødt til å gjøre, ellers så går ikke det her spesielt bra. Da får vi ikke, da vil ikke det her beskrive en strømlinje hvis ikke vi gjør den forutsetningen. Så for positive verdier av k, så må nu sinus til teta være positiv. Altså vi må befinne oss i øvre halvplan. Og for negative verdier til k, ja, da befinner vi oss i nedre halvplan. Hvis jeg nu tar og bruker andregradsformelen, så kommer jeg frem til det her uttrykket for r. Dere merker dere kanskje at jeg ikke har to verdier for r her, og grunnen til at jeg må fjerne den andre, det skulle ha stått en minus der også, men den kan vi ikke bruke, fordi at hvis vi velger den verdien der, så vil vi få en negativ verdi på r. Og vi husker jo når vi skriver et komplekst tall på polar form, sånn som vi har gjort her oppe, ja, da vet vi jo det at denne r-en, den er nødt til å være positivt tall. Så derfor kan vi se bort ifra negative verdier av r. Så vi har bare det enkle uttrykket her. Så nå har vi funnet en sammenheng mellom radien og altså denne r-en i den komplekse representasjonen av, eller den polare representasjonen av tallet z, langs en sånn strømlinje som er beskrevet ved en gitt verdi på k. Og hvis jeg nå tar for enkelhets skyld, eller det her skal jeg komme tilbake til mer i neste video, hvorfor jeg velger en sånn her A. Men det har å gjøre, jeg kan jo foregripe begivenhetens gang litt, det har å gjøre med at vi ønsker at sirkelen skal gå gjennom punktet minus 1, fordi at vi skal nemlig avbilde denne sirkelen her ved hjelp av denne transformen Z pluss 1 over Z, altså denne Joukowsky transformen som avbilder sirkel på en sånn vingeprofil. Men det kommer jeg tilbake til i neste video. Men la oss nå bare gjøre det. For enkelhets skyld så velger jeg den allerede nå denne A-en i den radiusen lik det her, slik at sirkelen går igjennom punktet minus 1. Og har jeg gjort det, ja, da får jeg at tallet Z kan nu beskrives som Z0 pluss REI, sånn som vi hadde her oppe. Skriver jeg inn hva Z0 er for noen ting, den er X0 pluss IY0, og så setter jeg inn uttrykket for R som jeg hadde her, det setter jeg inn her, og så ganger jeg da med E opp i teta der. Og nu har jeg tatt og implementert det her inn i Maple, ved hjelp av denne funksjonen her, jeg skrev en absolutt verdi her i stedet for den verdien som vi har her oppe. Det er bare rent praktiske grunner, så ikke tenk noe på det i det hele tatt. Og så har jeg tatt og tegnet nå, eller det er ikke jeg som har tegnet det, det er Maple som har tegnet disse kurvene her. Jeg har implementert disse funksjonsuttrykkene her, og her ser vi da strømlinje for ulike verdier av k. Den svarte som vi ser her, den svarer til k lik 0, og den overensstemmer med, altså da vil strømlinjen ligge helt opp av sylinderen. Husk nå at, eller jeg har nå tatt et helt konkret eksempel, jeg har valgt x0 lik 0,1, altså, og y0 lik 0,3, og så har jeg da plottet strømlinjen i det tilfellet der. Så her har jeg da for k lik 0, strømlinjen for k lik 0. Her har jeg strømlinjen for k lik
0,05. Der er strømlinja for K er lik minus 0,05. Der er strømlinja for K er lik 0,1, 0,2 og 0,3. Og her har vi da for minus 0,1, minus 0,2 og minus 0,3. Så hvis dere vil, så kan dere ta og plotte denne funksjonen her inn i Maple. Måten man gjør det på, det er å få definert den funksjonen her, deretter den funksjonen der, så går man inn og man rett og slett plotte det uttrykket her. Realdelen av denne funksjonen Z2 av theta, i dette tilfellet har Z-K lik 0. Så det er da den svarte kurven som vi så nå nettopp. Og altså realdelen og imaginærdelen plottes, og jeg bruker da parameteren theta, og lar den tegnes i intervallet fra minus pi til pluss pi. Så jeg bruker da i Maple, så bruker jeg da denne muligheten her. Jeg skal vise dere, hvis jeg går nå inn i, bare for at dere kan gjøre det her selv en eller annen gang, så er det rett og slett snakk om, og man går inn i Maple på plot 2D, og så skriver jeg da parametric. Det er den jeg bruker når jeg skal plotte disse kurvene her.